Mario, men det er veldig... Det er pipa! Oh my god! Du tar litt i stedet, bli feller! Oh my god! Oi, oi, oi! Lise, hva er det du skal vise? Nei, men... Da kan jeg kjære sånn! Nå, hun? Nei, ok, ok. Hva er det du gav? Skal du ha en date med deg i 2 år? Jeg tenker at de kommer og har lagt meg et fet, og ikke det. Det er ondt. Hva er det? Det setter jo ikke en filmevenn. Hva er det med en skyld til det? De er Red Bull. Fuck. Oh my god, yeah!